Kan man forutse hvordan fremtiden blir ved å se på hvordan livet har blitt levd til nå? Det spørsmålet vi stiller oss her i Camilles podcast Summa Summarum, som sponset av KLP, kommunenes og helsenorges eget pensjonsselskap. I studio sitter psykolog og lykkeforsker Ragnhild Bangnes, og journalist Kjersti Kvam som meg. Hæ, det du? Nei, nei, så gøy, jeg har jo boka det. Har du det? Ja. Så koselig. Lykkekul? Ja. Ja. Hei. Oi, så gøy. Så gøy. Her har du hun som har gjort researchen. Ja. Så gøy. Bra, Sandra. Ja. Og der hørte dere stemme til gjesten vår også. Så koselig. Så Sandra Lyng, velkommen til oss. Vi gleder oss til å snakke med deg. Tusen hjertelig takk. Og du gleder deg til å snakke med Ragnhild også? Ja. Her skal vi snakke om sikkert mye om lykketriks. Noe annet vi vet om deg, du 35 år. Ja. Og så du kjent som artist. Og det, vi har egentlig kjent deg i 18 år, siden du var med i Idol. Ja. Som punkstartet karrieren din. Så har du gitt ut flere album, du har hatt mange låter på hitlistene. Du kom på andreplass i Stjernekamp for 2 år siden. Og siden da så har du også begynt utdannet deg som mental trener. Ja, jeg holder på med det. Du holder på med det nå. Ja. Og har laget et kurs som heter Indre styrketrening. Ja. Så du har liksom engasjert deg i mental helse og, ja, og sånne ting. Og på privaten så er du samboer med Lasse, og du har sønnen Sander. Ja, riktig. Som 4. Ja, han blir 4 i oktober. Ja, ok, ja. Og nå du her hos Ragnhild og meg. Ja, så herlig. Ja, om litt under en time så skal vi feire 8-årsdagen din. Åh, det gleder jeg meg til. Ja. Men først skal vi gå gjennom livslinja som du har laget til oss, og prate om hendelser og opplevelser som har preget deg, som du har satt opp, valg du har tatt, valg du kanskje ikke har tatt, og så skal vi gjøre noen tankeøvelser. Og så skal Ragnhild tolke og sy dette sammen til en snasen tale som hun holder i slutten av episoden. Der får du noen kvalifiserte og kreative spådommer om hva som kan komme til å skje fremover, basert på den samtalen vi har i dag. Så spennende. Ok. Jeg vil gjerne spørre deg, hvordan synes du det var å lage den livslinjen da? Jeg synes det var ordentlig drit. Ja. Jeg hadde ikke lyst til det. Synes at det å tenke bakover og se bakover for meg er veldig tøft. Ja. Mm. Jeg vil bare fokusere på fremtiden egentlig. Ja, nettopp ja. Ja, for jeg tenkte at du kanskje siden du har jobbet så mye med den der indre styrketrening og sånn, at du har gått mye tilbake og... Ja, og jeg gikk faktisk nettopp på en ny smell. Jeg ler fordi at jeg hadde jo trodd at nå har jeg svaret. Ja. Og hvordan jeg skal leve, og hvordan jeg skal være lykkelig. Og til og med, som du nevnte, det satt deg i et system og i et kurs hvor jeg viser alle trikk som har funket på meg, ja, for hvordan å lage seg et godt liv, og hvordan kommer seg opp når man er litt i, ja, i skiten. Men så ble det til at jeg glemte mine egne råd, og jeg glemte mine egne vaner, og jeg glemte mine egne tips da. Ja. Og så ja, jobbet jeg for mye, og så skjedde det uforutsette ting da, som noen gang livet gir deg sånne curveballs, som jeg ikke skal nevne for å ikke henge ut folk, men jeg ble ordentlig dårlig behandlet, og da hentet det fram andre gang som, ja, jeg hadde vanskelig. Ja. Så det jeg tror skjer nå, siden jeg har en ganske heftig bagasje, en veldig heftig bagasje, jeg skal ikke underdrive det, nei. Så blir det sånn, når det kommer hendelser som er vanskelig nå, så føles det bare som om, oi, nå er faktisk den sekken for tung. Mm. Og så går det litt i kjelleren. Men jeg slår ikke hus der. Jeg tok meg en liten campingtur, ja. Jeg tok mitt eget kurs igjen, ja, og søkte hjelp med en gang, og er tilbake. Ja. Men kan jeg spørre hvordan du kjenner igjen? Så derfor så er det, ja, vanskelig å gå tilbake, ja, ikke sant? Skal lage en sånn livslinje, noen liksom føler at, ja. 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 At du vil tenke fremover. Ja. Ja, ikke sant? Ja. Du klar til å begynne? Ja. Ja. Da skal vi gå gjennom de ulike fasene i livet ditt, men vi begynner alltid i nuet og med å etablere dagsformen. Mm. Så hvordan har du det i dag nå?
Jeg har det ordentlig på et sånn psykisk stadie. Så har jeg det skikkelig bra. Ja. Men jeg har akkurat operert i munnen. Så jeg har litt sånn vondt og migrene. Ja. Men bortsett fra det, så jeg kjenner jeg at jeg har det godt. Jeg er takknemlig. Jeg har håp på fremtiden. Ja. Og jeg gleder meg til gøye ting som ja. Skal skje. Så fint. Kan du si en fin ting som har skjedd hittil i dag? Nei, det har egentlig vært en ganske kjip dag, for jeg har vært til veterinær med min hund, som nesten 14 år gammel, for hun har begynt å tisse mye inne plutselig, og har aldri gjort det. Og da sier de at ok, det her er enten urinveisinfeksjon, som ikke er livsfarlig, eller så kan det være livmorhalsbetennelse. Og da må de operere bort livmor og legge henne kose, og det er ikke noe de gjør på en Nei. Såpass gammel hund. Så da, da kan det hende at jeg må avlive henne. Så jeg har stått i det valget nå, om jeg skulle finne ut av å ta alle de prøvene. Bare det er jo heftig for en gammel hund som hun må igjennom for å finne ut av det, eller leve lykkelig i uviten å tenke at hun har kun urinveisinfeksjon. Ja. Så jeg vet ikke hvor mange uker har hunden min. Så jeg har egentlig grått en del i dag, men det går likevel bra. Mm. Mm. Ja. Men hvis du skal score deg på en lykkeskala fra 0 til 10 sånn for tida? Ja, da vil jeg si at jeg er på en 7-8. Ja. Ja. Hvorfor ligger du der? Hva det som trekker opp og ned? Mm. Nei, det bare det at... At jeg liksom bærer litt på den slitenheten. Jeg har blitt erklært deprimert og utbrent, rett og slett. Nå? For femte gang. Ja. Ja. Jeg må bare innrømme det. Mm-hmm. Så jeg liksom, jeg kjenner litt sånn etter post, hva skal jeg si, virkningene av det, at jeg liksom må komme tilbake igjen, og jeg har vært sykemeldt og alt. Så derfor så ligger jeg på en 7-8. Men så kjenner jeg også at jeg begynner å ha håp igjen. Jeg begynner å kjenne på glede igjen. Jeg ler. Og det er lenge siden jeg hadde et sammenbrudd nå. Ja. Det vil si 2-3 uker. Ja. Og derfor er jeg på så høyt. Ja, så bra. Ja. Men hvordan lader du batteriet? Du er jo åpenbart ikke kjempegod til å gjøre det i alle perioder. Men når du må da, hva gir deg hvile? Nei, så det er jo det jeg må lære meg. Ja. Så jeg har jo ikke noe godt svar. Du har ikke noe verktøy på det? Nei. Men hvis noen hadde spurt meg da i kurset mitt, for eksempel, da ville jeg sagt at, prøv å legge det... i tid-tida, hvis du får det til, prøv å roe ned, sett på en meditasjon, her har du en meditasjon, gjør breathwork, yoga, se en dårlig serie med en pose potetgull, eller gå en tur, kjenne på naturen, klemme et tre, da ville jeg sagt de tingene der. Ja, ikke sant? Ja. Men du, hva slags type menneske trives du aller best sammen med? Hvem får deg til å slappe av? Hvem får deg til å føle deg trygg? Og... Jeg er veldig trygg med kjæresten min. Han er liksom... Han er liksom klippet min da. Ja. Han er rolig og stabil, og så mye av det jeg ikke er. Så vi møtes liksom litt på midten der. Kanskje jeg drar han litt utenfor av fire boksen, og han drar meg litt inn. Og... Ja. Mm. Er det noen som, hva slags mennesketyper irriterer deg? Som kvarvelerende ja. Mennesker. Narsisister. Og de som har, jeg skal kalle det gamle ordet, psykopater. Det er ganske irriterende, for de mener at de har rett uansett å leve i sin egen virkelighet. Ja. Det synes jeg er vanskelig å forholde seg med til. Men du, hvordan er du som kjæreste, tror du? Jeg vet ikke. Jeg føler at jeg, at jeg har forlovet meg opp, skulle jeg si. Du har skåret høyt, ja. Ja. Wow. Jeg tror at han er en bedre kjæreste enn meg. Hvorfor sier du det? Nei, jeg bare føler meg så utrolig heldig, og jeg er så takknemlig
for all kjærlighet og godhet og forståelse han har da. Og så på grunn... Tror du han ville sagt det samme da, om deg? Jeg tror det han har i hvert fall sagt at det han liker best med er at det er et stort hjerte. Ja. Mm. Jobber du med folk? Jobbene i førstelinja givende, men kan også være krevende. I de nyeste episoden av Gode valg så snakker vi om hvordan møte med folk i krevende livssituasjoner kan slite oss ut over tid, og hva vi kan gjøre med det. Sjekk ut KLPs Gode valg der du hører på podcast. Men du, et hovedtema i Sømannsen Varum, det å ta valg. Ja. Kan du si noe om hvordan du tar store valg i livet? Typ flytte eller bytte jobb eller få barn, hadde han sagt. Ja, altså, da jeg jo så heldig at jeg har gjort liksom selvutvikling og sånn, så da har jeg liksom noen verktøy jeg bruker. Ja, fortell. Det kan være at jeg mediterer på det og kjenner på magefølelsen, hva sier din? Er det et ja? Og er det ikke et ja, så er det et nei. Ok. Sånn har jeg fått det i det siste. Ja. Og så lager jeg rett og slett, så skriver jeg opp, jeg lager en liste, og så skriver jeg for og imot, og så skriver det kommer opp på, og der det er flest, da vet jeg som regel svaret. Ja, nettopp. Ja, så jeg øver meg på å lytte bare til intuisjonen min og magefølelsen. Rett og slett. Ja. Og så ser du på de konkrete tingene etterpå. Det er en sånn dobbeltsjekk med pro kontra. Ja. Og så visualisere. Hvordan er det hvis jeg gjør det? Ler jeg da? Smiler jeg da? Hvordan har jeg det? Og så visualisere den andre. Hvordan har jeg det der? Kjenner jeg på det? Koser jeg meg? Nei, jeg hadde det bedre der. Og så vet jeg at det er riktig. Yes! Det er det ingen andre som har sagt før. Ja, veldig lurt. Men sånne små valg i hverdagen, sånn, hva du skal til middag, hva du skal ha på deg, sånn? Jeg har litt vanskelig, har alltid hatt litt vanskelig for valg. Ja. Og det har nok vært, ligger nok tilbake i selvbildet, rett og slett. At jeg har liksom ikke helt stolt på meg selv. Nei. For at jeg har en setning som jeg henter frem ofte, som hjelper meg. Og det er, hva er det verste som kan skje? Ja, hva er det verste som kan skje? Og det er jo aldri krise om du velger en feil matrett. Ja, det kan bli matsjalu på de andre rundt bordet. Hvis at du er på restaurant, men det er liksom det, er det verste som kan skje. Ja. Tar du på det feil antrekk, ja, da dropper du det neste gang. Ja. Liksom det er jo... Ja. Sett den i perspektiv. Ja, det er en setning som jeg liker veldig godt. Jeg må bare si en tilsetning som har hjulpet meg, som var liksom grunnen til at jeg ble med på Idol. Og det er liksom... Ofte vi mennesker tør ikke satse fordi vi er redde for det avslaget. Ja. Men la oss si at vi prøver og får nei. Da er vi jo like langt som at hvis vi ikke prøvde. Men vi er en erfaring rikere. Og kanskje det har lært oss et eller annet. Ja. Men du, vi skal gjøre en liten øvelse som heter metaforøvelsen. Kult. Og det handler om... at du skal beskrive deg selv som noe annet enn deg da. Altså en metafor på deg selv, et bilde, en farge. Oi. Hva er det første bildet som dukker opp inni hodet ditt når du tenker på deg selv nå? Oi, så rart. Jeg fikk en kattepus. Ja. Som har egenskapen til å bite en svær løve. Som du ikke fucker med. Fra begge delene. Ja, du så begge deler på en måte. Ja. Hvilken farge var den katten? Nei, det var en grå... Ja. Størselig liten puss. Er det sant? Ja. Kanskje litt sånn hårfri noen steder. Å oh, ja, veldig, skampete veldig, liksom. Ja, uperfekt og rar. Men så kan den bli om til en stor løve. Du, da skal vi begynne å se på livslinja di, Sandra. Barndommen og ungdomstida. Du er jo egentlig et lite mirakel, du. For du ble jo født 3 måneder for tidlig i 1987. Og jeg tenker at da var det ikke noe sånn selvfølge at det skulle gå så bra. Nei, vi var sekunder under å dø, både jeg og mamma. Ja. For hun fikk preeklamsi, som er svangerskapsforgiftning, alvorlig grad, og morkaka løsna. Og jeg hadde jo bare vært cirka et halvt år i magen. Ja, tenk på det. Så hun ble fraktet med helikopter til Bodø.
og det var flinke leger der, mm. som akkurat, som hadde, altså det var bare sekunder unna at det her kunne gått skikkelig dårlig for oss begge to. Men da, ja, da måtte det ligge i en boks i noen uker. Og det sånn, jeg har jo prøvd hypnose og alt, og da, da husker jeg at, da kjenner jeg på det der at det ligger i den boksen og føler meg innesparret. Er det sant? Det kuvøse? Ja. Yes. Og at jeg trenger nærhet, men jeg får det ikke, for innesparret. Ja, tenk på det. Liksom, så dypt i oss dette med liksom, nærhet og kontakt og varme og sånn, kroppsnærhet ligger i oss, så det er jo ikke, ikke å oppnå det. Ja, fra starten. Mm. Men du, da du vokste til og ble litt større, da, sånn barnehagealder, hvordan vil du beskrive deg? Hvordan var du som barn? Jeg var veldig, sånn som jeg hørte tanten mine og de snakket om meg, så var jeg veldig pratsom, veldig blid. Og veldig snill, visst nok. Ja. At jeg likte å gjøre tjenester og sånn. Ja. Jeg likte å få andre til å smile. Mm. Og så likte jeg å underholde. Så jeg var bare 3 år første gangen da jeg ble plassert opp på en campingvogn og sto og sang for campingplassen. Liksom. Husker du hva du sang? Nei, det husker jeg. Men har du holdt på sånn mye med underholdning, altså, sånn opp igjennom? Ja. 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 Og det har liksom også vært en veldig stor trøst for meg. Ja. Sang og musikk, når ting har vært tøft, ja. Så har jeg alltid tydd til det. Ja. Mm. For det du har skrevet på livslinja fra barndommen din, da, det var altså, at foreldrene dine kranglet mye da du var liten, og at du flyttet på landet på starten av barneskolen, og at da ble du mobbet. Det var ikke noen god opplevelse å flytte. Nei, jeg hatet det. Ja. For jeg gikk første året på en på Norges tredje største barneskole, var det vel da. For det var så mange steder som var samlet på en skole. Det var vel opp til H og K i A, B, C, D, F, K, I, parallell, K, L. Ja. Klasse, ja, og i hver klasse var det 20-30 stykk. Jeg hadde så mange å leke med, så mange alternativer. Mm. Og så ble jeg tatt ut av den skolen, for vi flyttet til landet. Til en skole der det var bare ett trinn. Altså det var ikke noe A og B en gang. Og så var det bare 4 andre jenter. Og der skulle jeg gå i 10 år da, eller 9 år til da. For da ble det jo også 10 i klassen. Ja. I stedet for 9. For en kontrast. Ja, det var veldig stor kontrast med. Mm. Da var jeg vant til, og jeg bodde i, da bodde vi et sted som heter Kurslia der da. Og der var det masse barn, og det banket på døra hele tiden. Eller ringte på da. Ja. Folk som ville leke med meg. Ja. Og så kom jeg dit. Mm. Og så var det ingen. Helt stille. Ja. Mm. Den klassen var jo allerede satt, så når det kommer inn en, og så var jeg fra byen, så jeg var kanskje litt annerledes da. Mm. Og så likte jeg jo å opptre, og var verslevoksen, og likte å sitte fremst, og rekke opp handa med å snakke med de voksne, okay. Og det er jo ikke så populært. Nei. Å stikke seg ut på den måten. Uffa meg. Ja, æsj, jeg har ikke så mye fint å si om det. Nei, det var sant. Bare og det endte jo ordentlig mobbing, både utstøtt og blåmarka, liksom. Ja, gure meg da. Det var jævlig. Ja. Og så endte jo det, eller etter noen år så utviklet du bulimi. Ja. 11-12-åring. Ja. Mm. Jeg har jo skjønt i ettertid at jeg har sleit allerede da. Jeg hadde jo, jeg har en lidelse som heter kompleks PTSD. Har jeg fått i psykiatrien senere. Jeg trodde lenge det var bipolar, men det er visst det som er det riktige da. Ja. Og det hadde jeg jo allerede som barn. Jeg var traumatisert allerede som barn. Ja. Og så blir jeg litt større, og så vet jeg til slutt ikke hvordan jeg skal håndtere det mørke, det som gjør så vondt, alle de forferdelige tankene. Jeg var jo depressiv og suicidal allerede som barn. Ja. Og da begynte jeg å skade meg selv, for da, og jeg hadde jo aldri visst at det var en ting, nå vet jeg jo det, og sammen med å kaste opp maten, jeg visste ikke at bulimi var en greie. Nei. Og ingen som hadde fortelt meg, det var jo ikke snakk om det da. Jeg så jo ikke på voksen-tv, og det var ikke sosiale medier.
Og jeg leste ikke aviser, så jeg hadde ikke peiling på hva jeg holdt på med. Alt jeg ville var bare å numme den indre smerten. Og det var mye lettere å rasjonalisere det i hodet mitt, og bare, oi, her har jeg et kutt, selv om jeg har påført det selv. Men her har jeg et kutt som gjør vondt. Derfor er jeg lei meg. Ja. For jeg kunne ikke sette ord på hvorfor jeg hadde det så forferdelig vondt da. Ja, nettopp. Men nå hopper vi frem til at du 16 år da. Ja. Og da går på ungdomsskolen, kanskje videregående. Mm. Og så... Det er samme skole, for det er så samme litt. Skole, ja. Samme skole, ja. Ja. Med de samme, ja. Samme vennene, holdt jeg på å si. Ja. Elevene. Ja. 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 Og da melder du deg på Idol. Ja. Og så kommer du jo til... Eller jeg turte ikke gjøre det selv. Jeg har ikke selv tillit til det. Jeg hadde jo aldri trodd at det var vitsig. Så det var faktisk naboen min som gjorde det. Som meldte meg på. Ja. Og så plutselig så får jeg en telefon da, at jeg er invitert til å komme på audition i Trondheim. Jeg skjønte jo ingenting, men jeg husker, det var jo sånn hustelefon. Og jeg husker at jeg stod og hylet. Jeg jublet. Mm. Og da gjorde vi det til en tur. Og da var jeg sånn, skal jeg dra? Det er ikke vitsig å dra. Da drar jeg bare for avslag. Og da var første gangen jeg kom opp med en setning. Men hvis jeg drar og får avslag, så er det like langt som at jeg ikke drar. Nettopp. Så hvorfor ikke gjøre det? Mm. Og få en Trondheimstur. Ikke sant? Ja. Og lære noe på veien, ja. Hvem var du reiste med da? Nei, da tok faktisk hele familien min og pakket sammen og dro. Og det var ordentlig stas. Det er takknemlig for. Og Idol var jo skikkelig svært. På den tiden var det jo det største på TV, alt jeg på å si. Og du ble jo superkjendis, du egentlig over natta. Ja. En utrolig kontrast til livet ditt. Frem til da. Ja, fra å ikke ha noen... som ville snakke med meg, skulle jeg si, til at folk fremmede kom bort og digga deg, liksom. Veldig, veldig... Ja, hvordan var det i den perioden? Eller hvordan var det for deg? Jeg elsket det. Ja. Jeg elsket og at jeg fikk lov å synge og stå på den scenen. Og jeg bare nøyte, for jeg trivdes jo ikke der hjemme. Og jeg trivdes ikke på skolen, og jeg trivdes ikke der jeg bodde. Så jeg bare nøyte hvert sekund av det. Ja. Så har jeg jo ettertid skjønt at det er jo ikke måten vi ble behandlet som barneartist, liksom. For det var jo fortsatt et barneungdom. Det ville de nok gjort annerledes i år, eller? Ja, i vår tid, ja. Ja. Mm. Hva tenker du på noe spesielt? Det er jo veldig mye press for en 16-åring. Ja. Og jeg var jo der alene. Jeg hadde ingen foreldre. De ble jo opptatt med å skille seg mens jeg var med på Idol. Så jeg var jo alene i Oslo. Hvor lenge var det? Det var i hvert fall et halvt år. Så jeg bodde på et lite hotellrom da. Og jeg slet jo med alvorlige spiseforstyrrelser. Og jeg snakket ikke om det vanskelige da, for at jeg var så vant til å skjule det, vant til å tie. Og så var det måten... Jeg tror jeg ble behandlet som en voksen. Ja, ja, for det tenkte jeg på. Av mange ble seksualisert. Mm. Mye fokus på puppene mine og sånn, selv om jeg var bare... 16 år. Mm. Når jeg ser tilbake til det, så synes jeg det helt herselig. Ja. Mm. Og tenk at det der å liksom bli dratt ut av, sant? Ja. Det der å dratt ut av den, det livet som alle de jevne aldrene lever, da. Ja. På den tiden om, har vært sånn kjempemerkelig. Jeg hadde akkurat begynt videregående. Ja. Og der hadde det mye bedre enn på ungdomsskolen. Så jeg hadde egentlig gledet meg til det. Jeg hadde begynt musikklinja. Og truffe det som skulle være min beste venninne i livet, Astrid, som fortsatt er det. Og så skjer det her da. Mm. Og det som du sier, fordi fra den dagen der, så dro jeg jo aldri tilbake på skolen. Eller jeg prøvde da. Ja. Så jeg fullførte året på bare noen uker. Så jeg hadde jo egentlig planen om å bli et eller annet ordentlig smart. men så valgte jeg musikken. Ja, for du lagde det første albumet ditt, lagde du jo da året etter Idol.
Ja. Så du, da jobbet du som artist? Ja, ja. Da, og det lagde med utrolig flinke musikere av Stargate. Det var vel det eneste albumet de ga ut på norsk. Ja. Da. Så det var veldig bratt læringskurve og utrolig artig. Ja. Og jeg var med å skrive alle sangene selv. Det handler om livet mitt, det albumet der. Selv om jeg bare var da 17 år. Ja. Vi skal snart gå over i neste livsfase, som 20-årene dine. Mm. Men først så kommer det metaforøvelsen igjen. Har du en metafor på deg som barn? Hva slags bilde som dukker opp når du tenker på deg selv som liten? Liten spurv i bur. Ja. Mm. Hvilken farge det på spurven? Nei, den også grå og trist. Ja. Mm. Mm. Ungdom da? Vet ikke. Nei. Hvis du tenker på den tiden i Oslo da. Ja, da blir det mer sånn fargerik papegøye. Mm. Ja. Mm. Som apa etter andre som gjør som de får beskjed om på en måte. Nettopp. Ja. Du i dyreverden i hvert fall. Ja, jeg vet ikke hvorfor jeg gjør det. Ja, det kjempefint. Fugleverden. Fugleverden. Ja. Og Katja. Ja, katt og løve. Ja. Det er mye dyr. 20 og 30 år. Da skal vi gå over til neste fase. Og det ikke så mye annet å si at du får en tøff start på 20-årene også. For det starter med at du blir innlagt og prøver å ta livet ditt. Mm. Ja. Var det da du fikk den diagnosen da? Bipolar? Ja, ja. Bipolar lidelse 1 fikk jeg etter den innleggelsen. Og det var ganske heftig å få som 20-åring. Mm. Jeg gikk på sånn kurs for å lære meg om hva det her var, og lærte at det var kronisk. Mm. Og at det var ikke noe jeg kunne gjøre med det, og jeg måtte bare resten av livet innfinne meg at det kom til å sikkert ha vinterdepresjoner, og jeg kom til å ha det vanskelig forhold, og jeg kom kanskje til å bruke alle pengene mine da jeg var manisk, og jeg kom sikkert til å være utro, for jeg kommer til å ha lyst der. Ja, men bare, det som var så jævlig dumt med det, det var at jeg nå vet jo at man lager identitet. Man kan lage sin egen identitet og personlighet. Og med en gang jeg fikk den diagnosen, så ble det et stempel i panna mi. Mm. Og jeg trodde på det. Jeg trodde på det så ivrig at det ble det. Og du vet jo at kompleks PTSD og bipolar har mange likhetstrekk i hvordan at man er ustabil i stemningsleie og sånn. Mm. Så jeg skjønner jo at det kunne være lett å feil diagnotisere med. Men det som var dumt, jeg gikk jo på medisiner for det. Masse medisiner. Litium og sånn, som er liksom, som ikke hjernen min trenger i det hele tatt. Mm. I lang tid, eller? 12 år. 12 år? Ja. Gure malla. Ja. Helt til jeg ble gravid, så sluttet jeg selv. Ja. Og da fikk jo hjernen min ganske sjokk. Så da ble jeg deprimert igjen. Ja, men hvordan har du, hvordan den PTSD-diagnosen da, hvordan du fikk den nye PTSD-diagnosen din? Ja, det skjedde da, da jeg fikk barn, og fikk fødselsdepresjon. Ja. Ganske alvorlig. Så da fikk jeg ordentlig hjelp av en fantastisk psykiater. Og hun bare, før hun ga meg det, så bare sjekket og ble jo ordentlig kjent med meg. Ja. Og historien min. Ja. Det var veldig fint, fordi at det er en mer sånn vonde ting som har skjedd, som gjør at jeg reagerer. Ja. Og det vil si at det kan jeg gjøre noe med. Ikke sant? Mm. Ja. Så det var veldig lettelse for meg, faktisk. Mm. Ja, det skjønner jeg altså. Husker du hvordan du på en måte kom deg da opp fra det, alt jeg på å si? Du var innlagt, du ville ikke leve. Da hadde jeg helt gitt opp. Da hadde jeg jo ikke lyst til å hjelpe engang. Da ville jeg ikke mer. Nei. Da hadde jeg blitt så syk at jeg hadde psykose til og med. Ja. Fordi at jeg nekta jo å se på, jeg nekta å ta tak i det kroppen prøvde å fortelle meg. Mm. At du må hile de her tingene. Så jeg jobbet jo med knapp hjel. Jeg hadde jo ofte, for jeg sa ja til alle konserter og alle tilbud jeg fikk. Ja. Så noen ganger så kunne jeg ha 4 konserter på en dag.
och ta helikopter från det ena stället till det andra och hur jag betalt med honorare fick på den ena jobben för att bara för att för ville bara hålla mig upptatt för att visst att jag vilte eller var alene så kom ja. Så kom fort och hämta mig in igen och Og på det tidspunktet så visste jeg ikke hva det var. Jeg visste bare at det var så smertefullt. Mm. Og så plutselig en dag så sier hjernen og kroppen min ifra at det her, du får ikke lov. Ja. Og så det skjedde etter at jeg var med i en ulykke i 2007. Jeg krasjede i en tunnel. Og etter da så ble jeg mørbanka og sengeliggende. Ja. Og det var så fælt for meg, for da ble jeg liggende der med alle de fæle tankene. Mm. Jeg kunne ikke rømme unna de. Nei. Og da sa bare kroppen og høyet stopp. Da. Ja, da ble du hentet inn. Ja. Ja, og da tenkte jeg at dette for vanskelig. Det for tøft å leve med, da. Mm. Men for du har fortalt at du har fått diagnosen utbrent 5 ganger i livet. så jeg tenker at det, ja... Det er jo sånn du holder deg oppe. Første gangen var jeg faktisk 15. Ja. Da hadde jeg 3 jobber og gikk på skole. Ja. Og da sa kroppen min ifra med å bare begynne å blø neseblod, som aldri stoppet. Mm. Og da skjønte jeg at jeg måtte. Ja. Da var første gangen. Ja. Og så var det nå. Ja. Mm. Så har en sånn smell hvert 5. år, cirka. Ja, nettopp. Mm. Mm. Så dette var også en slags utbrent smell du hadde? Nei, det her var alvorlig depresjon. Nå var det bestemt meg for å ikke fortsette med det her livet. Ja. Så, men så fikk du hjelp? Ja. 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 Mm. Og så... Ble innlagt på tvang. Ja. Mm. Hvordan var det? Det var ganske ekkelt og skummelt, for de som innlagt på tvang er jo syke. Mm. Og jeg var jo... den yngste der. Ja. Så det kan jo være noen skumle mennesker som kan være litt høylytt. Og, ja, det synes jeg at det var ekkelt. Ja. Men det hjalp da. Ja, etter hvert så kom jeg inn på frivillig avdeling, og jeg fikk veldig god hjelp. Mm. Jeg lærte meg å strikke, og brukte det som en terapiform. Ja. Så jeg begynte å være kreativ igjen, jeg begynte å lage musikk. Og det fikk meg til å tenke at livet var verdt å leve allikevel. Ja, mm. Så utrolig bra. Så da fikk jeg en ny livsgnist når jeg kom der utifra med store drømmer. Ja. Da skulle jeg til USA. Ja. Du kom jo til USA, altså. Gjorde jeg. Ja, etter noen år. Det ser ut som at kjæresteforholdene dine, eller at menn da, har spilt en viktig rolle for deg, på godt og vondt egentlig. Men på Liselina så har du satt opp 2 forhold, men før det når du er 21 så har du skrevet møtte en farlig mann. Jeg har jo tatt veldig dårlig valg når det kommer til menn, men det jeg har skjønt grunnen til å gjøre det er jo fordi at jeg går jo bare til det som er kjent. Så jeg har datet noe ordentlig fæle folk. Men han her var grusom. Og så var det at han hadde bestemt seg for at vi skulle være sammen og organisert alt. Jeg fikk aldri lov til å være i et eget rom. Jeg fikk ikke lov til å snakke norsk. Han tok passet mitt, han tok telefonen min. Han hadde full kontroll. Jeg fikk ikke lov til å lukke døra når jeg skulle på bade en gang. Og jeg var jo litt kjør etter å ha vært innlagt nesten 1,5 år. Så det var rett ut av... Jeg skulle dro på en retreat, faktisk, for å ha litt sånn healing etterpå. Mm. Og så møter han her. Og det er så tøft å snakke om. Så jeg blir litt... Jeg soner litt ut. Og kjenner at jeg får angst i halsen. Skal vi stoppe? Men! Nei. Det jeg skulle si... Hunden din redda deg. Ja, for det flyet jeg skulle ta og flytte dit sammen med han, for jeg hadde 1 krav, og det var at jeg skulle ha med Selma, hunden min. Ja. Det er derfor hun betyr så mye for meg, og det var vondt når jeg var hos dyrlegen i dag. Mm. Men hun redda meg, for jeg plutselig ringer flyselskapet og sier at du får ikke ha med hunden på det her flyet, du må ta et fly som går 2 dager senere. Og han hadde en jobb som han måtte på, han bodde i USA. Nettopp. Og dere var i Norge da? Ja, begge to? For å hente tingene mine. Nettopp.
Men han måtte på den, og jeg klarte å snakke han rundt og si, det går bra, vi skal være sammen resten av livet. Du kan dra på den jobben. Om en gang han hadde dratt, så når jeg visste han var fremme, så ringte han og ba om å reise til helvete. Og det var på grunn av Selma. Så jeg vet ikke hvor vi hadde vært her i dag. Det hadde ikke vært fordi det skjedde med det flyet. Gud, mamma. Det var ikke det som skulle bli livet mitt, eller slutten på livet mitt. Nei. Men i det han dro, så da visste du at du kom ikke til å reise, og livet var åpnet seg på ny liksom? Eller? Ja, det var en kompis av meg som hjalp meg. Jeg hadde da en kompis fra Nord, som heter Torben. Og han spurte meg om jeg ville ta en kaffe eller et glass vin eller noe. Og jeg fikk jo ikke lov til å treffe andre menn. Så jeg tenkte sånn, ja, det her er siste gang jeg kommer til å treffe en menn. En mann alene, jeg går på den kaffen. Og det var, og da sa han sånn, hvordan går det med det, Sandra? Og da hadde jeg visst vært helt fjern, og ikke meg selv. Så var jeg sånn, nei, det går bra, jeg skal gifte meg. Jeg var jo hjernevasket. Og så var det bare de ordene Torben sa på den da vi møttes, som plutselig fikk jeg med til å innså jeg det. Og jeg brast i gråt. Hva er det jeg driver med? Og ringte han da, og ba han om å reise til helvete. Og han kom jo tilbake og sto utenfor leiligheten min, så da måtte jeg bo hos Torben da, og kompisen min. Og så utviklet det seg til kjærlighet. Ja, for da ble du sammen med Torben. Ja. Ja. Og da flyttet dere til USA. Ja. Han var jo så, jeg var så takknemlig for at han hjalp meg ut av det. Ja. Og da fikk du flyttet, du drømte jo om å flytte til USA. Ja. Ja, og da fikk dere gjort det. Og da gjorde vi det sammen. Ja, så skriver du på Livslinja at du jobber som låtskriver. Ja. Og at du skrev for de største artistene. Hvem var det du jobbet med? Altså, nei, da, ja, det var jo helt sånn absurd å plutselig dra dit. Nei, da var jeg i studio for eksempel og møtte Justin Bieber, spillet bordtennis med han, og Snoop Dogg var der, og vi snakket sammen, og jeg dro på hyttetur med Jonas Brothers plutselig, og vi var på skitur med, og så var jeg i studio med Will.i.am, og det her høres jo ut som jeg bare driver og namedropper, men jeg snakket som hun lille jenta som bare, wow, hva skjedde med livet mitt plutselig? Ja. Nå henger vi de som jeg bare har hørt på radioen. Det var jo veldig merkelig. Ragnhild vet ikke hvem noen av disse er. Nei, ja. Jeg skal bare oppdatere jo, litt. Det er kjempestore artister. Jeg har hørt om Justin Bieber. Okay, jeg har en datter på 20. Ikke sant. Men var dette en god periode? Hadde du det godt? Ja, det? Jeg stort trivdes da. Jeg hadde det skikkelig fint og skikkelig gøy, og jeg begynte å elske livet. Ja. Og da ble jeg signert som låtskriver. Så det var veldig gøy. Ja, det var en veldig god periode. Men så funket ikke det med meg og Torben, så Nei. Da dro jeg hjem. Det var derfor du flyttet hjem til Norge igjen. Ja. Ja, nettopp. Ja. Og når du kom hjem til Norge, så jobber du videre med musikken. Ja. Gir ut et nytt album. Ja, en EP i hvert fall, og nye sanger. Ja. Og så treffer du Lasse, ja. Som du er sammen i dag. Ja. Når du er 28 år. 28, ja, jeg var 29. på 28-årsdagen min. Er det sant? Fortell hvordan dere møttes. Nei, altså, det var en kompis av meg, en felles venn av oss, som var i bursdagen min. Og så snappet de hverandre, og han sa i bursdagen, så sa Lasse, ja, men det der er jo mora til ungene mine, hvorfor ikke jeg ikke er i den bursdagen der? Og så var jeg single, og jeg bare, ja, han er kjekk, han kan komme i bursdagen min, tenkte jeg. Og så... ja, for han visste hvem du var, men du hadde aldri truffet ham før. Nei. Nei. Og så bare, ja, så hadde jeg klaffet det med en gang. Da. Gjorde det? Hva tenkte du om han da? Jeg skjønte veldig raskt at han er sånn svigermorstrøm. Han er en som er med det i krigen. Han er en som... ikke går når ting er vanskelig, han er en du blir gammel med. Ja. Så jeg prøvde å dytte han bort. Du gjorde det? Ja. Mm. Jeg skal jo ikke ha noe sånn fine fyr, da. Det var liksom ikke on brand. Men... hvor lang tid tok det før du ble sammen, da? Nei, det tok jo bare en måned eller to, var det vel. Ja. Hei, jeg vil bare legge til at i Gode Valg så snakker vi også med eksperter om viktige livsvalg og om å være sjef i eget liv. Sjekk ut KLP sin podcast Gode Valg.
men du, da hopper vi over til en metafor på deg, som i 20-årene da. Ja. Hva ser du da, når du ser tilbake på deg selv? Jeg ser litt som Fønix, hvor jeg reiser med fra da jeg var 20 og innlagt til at jeg virkelig lever livet mitt, og bor i USA, og jeg elsker det, og jeg gir ut musikk, og den musikken gjør det jo kjempebra. Og det var liksom veldig, veldig kule år, som jeg er veldig takknemlig for. Ja, ikke sant? Ja, vi skal snart gå videre til 30-årene og frem til i dag, men først kommer en ny tankeøvelse. Du skal få lov å gjøre noen raske valg som sier noe om hvem du er. Jeg kommer med noen alternativer, og så velger du den beskrivelsen som stemmer for deg. Okay? Du har impulskjøpt to nye kjoler som du vet at du ikke trenger, men bare fikk så utrolig lyst på. Forteller du om det hjemme, eller later du som du har lånt dem av en venninne? Jeg klarer ikke å lyge, så jeg fortjener det. Ja. Du skal feire 40-årsdagen din. Går du for full fest og fjong i speilsalen på Grand Hotel? Noen få venner og familie til middag, eller forventer du at dine nærmeste arrangerer overraskelsesfest? Er det mulig å ha lovefest inni der? Kan ja. Kan jeg bare ta alternativ? Ja, du kan lage ditt eget alternativ. Ja, ja. Lovefest. Med venner. Ja. Ja. Det er jul, og du skal lage egne tradisjoner med din egen familie. Vil du feire akkurat som du er vant til hjemmefra, eller finner dere på nye ting? Nei, noen ting må være akkurat som de har vært. Ja. De fine tingene. Du skal være toastmaster i et bryllup. Øver du som er gal i forkant, eller tar du det litt på sparket? Ta mye på sparket. Ja? Men skriver du noen stikkord? Liksom, ja, det kan eller, liksom, er du sånn at du står der og finner på der og da? Alle talene jeg har holdt har jeg tatt på sparket. Har du det? Mm. Ja. Wow. Det er et lite valg til, faktisk. Det skal velges foreldrekontakter i barnehagen. Er du første kvinne opp med hånda, eller synker du ned i stolen og håper at ingen ser det? Nei, jeg har ikke tid til noe ekstra. Nei. Så hvis at... men så ville jeg jo selvfølgelig bidra også. Så det var litt vanskelig. Ja. Ja. Ja, hvis du ikke hadde så mye å gjøre. Da hadde jeg gjort det. Der du liker å på en måte være med på dugnader og hjelpe til og sånt. Nei, altså det handler jo om å være der for sønnen min da. Ja. Og da er det som er største selvfølge. Ja. Da skal vi gå videre til 30-årene. Ja. Og det er den fasen du er i nå. Du er 35. Ja. Og her skjer det jo mye nytt. For det første og kanskje største er at du blir mamma til Sander. Ja. Da er du 31 år. Mm. Kan ikke du fortelle litt hvordan du er som mamma? Er du på en måte bekymret? Er du streng? Nei. Jeg er jo selvfølgelig passet på. Men jeg er ikke sånn der nevrotisk og overtenke. Og pass på så du ikke dette. For jeg vet at man må dett for å lære seg at man ikke skal dett. Ja. Liker du å leke, eller er du sånn... Ja, jeg liker å tulle, som han sa. Kan vi tulle? og så... ja, han er jo så fin. Altså, han kom hjem i forrige år, så sa han sånn... Mamma, jeg elsker deg. Jeg er så glad for at du fødte meg. Altså, jeg tar det med. Jeg har sånn takknemlighetsrutine jeg gjør hver morgen. Ja. Og da tar jeg med den setningen der nå. Ja, ja han, vi har kjempestert nydelig bånd. Ja. Så ja, jeg elsker å være mamma. Men mammalykken, altså, du fikk deg jo en smell, for du fikk jo en fødselsdepresjon. Ja. Det som skjedde med var at når jeg ble satt i en fødesituasjon, i uke 30 eller noe sånt, jeg fikk en fantastisk fødselslege. Så spør fødselslegen meg rett ut, har du opplevd overgrep? Og det trodde ikke jeg at jeg hadde gjort. Helt til han spør meg det spørsmålet, og kroppen min reagerer supersterkt. Og da viste det seg at jeg har gjort flere ganger. Og det var grunnen til at jeg fikk fødselsdepresjon, tror jeg. For at jeg måtte da kom alle minnene. Da sa kroppen ifra. Det var ikke sjans å gjøre en undersøkelse en gang. Så da måtte jeg deale med den retraumatiseringen. Ja, ja. Fordi det er litt sånn samme situasjon. Ting skjer med kroppen din som du ikke har kontroll over. Da. Ja. Og det var litt heftig. Og så hadde Sander noe de kalte ekstrem kolikk. For han gråt i 9-12 timer strekk. Hver dag i 4 måneder. Og så hadde han stille refluks og astma. Men yes. Så det var liksom en baby med mye greier. Ja. Samtidig som jeg da skulle
håndtere det forferdelige nå hadde plutselig huska. Ja. Så det var derfor ble det litt heftig. Og ikke fikk hentet deg inn heller. Nei. Han var så... Nei, jeg sov i snitt i døgnet, for jeg har hadde sånn Fitbit-klokka som viste det. 3 timer i døgnet i mange måneder. Ja, det tøft. Ja, så da, jeg tror det var grunnen da. Ja. Ja, eller jeg vet. Ja, ikke sant? Ja. Ja. Det var da jeg fikk den rette diagnosen. Ja, så det førte jo til noe bra. Ja. Faktisk gjorde det, ja. Men du, også har, altså, så er det jo, var det jo korona, og jeg tenker at det var mange ting som, skjedde i etterkant av det. Ja. Men det endte med at dere flyttet ut av byen. Ja. Flyttet til Bærum. Mm-hmm. Ja. Ut på landet har du skrevet. Er du ut på landet? Ja, så ja. Utsikten min er utover en vakker åker. Ja. Så jeg er stor trives. Ja, gjør du det? Mm-hmm. Er det sånn at du finner roen i skogen? Ja, ja, jeg kommer litt hjem. Jeg er jo fra Nord-Norge, og jeg elsker jo naturen der. Ja, men og apropos ro, da, de siste årene så har du jo også jobbet med den indre roen din. Ja. Altså, du har jobbet mye med den psykiske helsa di, og har hjulpet andre også, og startet et kurs som heter Indre styrketrening. Ja. Ja. Fortell litt, altså, hvordan ble det til? Det ble til fordi da jeg ble friskmeldt av psykiateren min på Vinneren, så foreslo hun at siden jeg har så mange tøffe erfaringer, at jeg kunne begynne altså snakke om at jeg kunne begynne å jobbe der som erfaringskonsulent. At det er faktisk et yrke. Ja. At de har sett verdien av og hvis du kombinerer en som har opplevd det samme, kommer seg gjennom det med psykiatri, så er det en veldig fin kombinasjon. Mm. Og da så jeg litt sånn på ok, finnes det en mulighet der jeg liksom kan nå ut til flere, for da er det sånn da må man møte opp der, da måtte jeg sagt opp alle andre jobber og vært der 8 timer om dagen, og da måtte jeg sagt nei til musikk og de her tingene. Ja. Så, så fanns det en mulighet å kombinere det. Og så er det veldig mange som føler at som kanskje ikke trenger en psykolog, men som bare er det et sted der de mangler motivasjon eller energi eller ikke har selvtillit. Og jeg tenkte, der kan jeg hjelpe. Ja. Så jeg tok masse forskjellige kurs med norske og internasjonale coacher. Og jeg tok med meg alle tips jeg har fått fra å gå i psykiatrien selv i 21 år. Og satt det sammen til, hva er det man trenger for å få det litt bedre? Jo, det å kanskje starte en ny morgenrutine, det å ta tak i historien sin, det å finne ut hvem jeg er, og hva er identiteten min, og hvem vil jeg være, og hvorfor vil jeg være den? Mm. Og så er det kanskje å spise litt bedre, og trene, fordi at det gir dopamin og serotonin, det er samme stoffer som det er mange antidepressive, så det hjelper veldig. Så i kurset har jeg også psykolog og mentaltrenere, og ernæringseksperter og PT. Så rett og slett alle de gode tipsene jeg har fått i løpet av livet, satt sammen i 7 uker som system da. Ja. Og nå har det jo faktisk hjulpet over 500 mennesker. Ja, tenk på det. Ja, hvordan er det for deg å høre det? Nei, vi er helt satt. Jeg synes det er kjempevanskelig å tro på å være så heldig og privilegiert som jeg er. Jeg kjenner jeg blir ikke ordentlig rørt når jeg tenker på det. At det altså, da blir jeg faktisk takknemlig for de opplevelsene jeg har hatt. For det er jo litt for min egen del også. For da er det ikke bortkastet. Nei. Da kan jeg bruke det til noe. Det er jo ikke, jeg skal ikke ta kredden for alt, for det er ikke mitt innhold, alt det her. Det er jo, men det er bare jeg som har forenklet ting, og forklare det på en enkel måte. Ja. Det er så mange. Så at du slipper å google det frem, eller lese hundeselvhjelpsbøker. Og et av de bøkene er jo boka di, som jeg har faktisk referert til i kurset. Så hyggelig. Ja. Så hyggelig. Ja, så fint. Så jeg har fått noen til å kjøpe deg. Den. Ja. Ja. Hvis vi hopper til nåtiden da, 2022, da har du skrevet Skal bygge hus, nytt management, ny musikk og retreat. Ja. Er dette på en måte ting som er på trappene nå, eller er det ting du ser for deg? Det skal bygges et hus, ja, som er oppe og står om et år til et halvt år. Og retreat skjer i oktober, og nytt kurs skjer i oktober. Livet mitt endrer seg til det bedre når jeg
etter jeg begynte med det. For jeg har vært så mange, jeg har hatt så mange av de her rundene her nå, og da er det deilig å se at, ok, det er bare å komme seg tilbake på det sporet. Så jeg... Din vei dit er jo kortere nå, for du har jo jobbet i så mange år. Og så har du så mange verktøy. Jeg bare henter, ok, da tar jeg det fra verktøykassa, da tar jeg det. Og når jeg kombinerer de, så hei, så er Sandra igjen. Ikke sant? Du, hvis du skal spå ønskedrømmet litt for de neste 10 årene, hva velger du da? Hva har du lyst til at skal skje? Oi, så gøy. Da har jeg lyst til å fortsatt ha masse konserter. Og spille rundt på bygda, og få folk til å danse og le og føle på sangene jeg lager. Jeg har en sånn fjern drøm at en gang i fremtiden så har jeg lyst til å lage et senter der du har lett tilgang til coach, psykolog, mindfulness, hvor det bare alt er samlet, og det er lett tilgjengelig, og det er ikke så dyrt. Det er den største drømmen min. Det høres egentlig ut som du er på vei. Online, så skal være helt ærlig. Forløpig da. Og så helt til slutt, en metafor på deg som eldre, eller som gammel. Hva ser du da? Da ser jeg litt sånn ugle. Da er vi ugle. Klo. Ja, det er så fint, for det er jo virkelig som en rød tråd i metaforene dine. Kjempefint. Nå skal Ragnhild skrive ferdig talen. Så vi skal ta en liten pause. Og til deg som lytter, når vi kommer tilbake, er vi direkte inne i 80-årsdagen til Sandra. Jeg fungerer som festens toastmaster, og Ragnhild er jubilantens gode gamle venninne. Ragnhilds tale. For en feiring! For en fest! Jeg tror ikke jeg har danset så mye siden jeg ble 90. Og talen til Lasse, herregud, jeg tror ikke jeg har vært så rørt siden talen i 95-årsdagen til Ragnhild for 2 år siden. Og apropos Ragnhild, nå vil din gode gamle venninne fra alle retreatene på Lillis Country Club gjerne si noen velvalgte ord. Jeg har ikke turt å ta det på sparket, for det var så mye jeg ville si her. Vår kjære nettkurs, trener, influencer, forfatter, låtskriver, stjerne, mamma og bestemor, oldemor, ektefelle, menneskekunstner, musikkhealer, dyreholdsterapeut, gårdsarbeider, kjære venninne. Gratulerer med dagen. Her er vi samlet i herlige, vårlige, lysegrønne omgivelser igjen. Håpets farge var det du minnet meg om. I allværsklær og med ulltepper. Under de dekorerte lysedekorasjonene. I siloen, som du har omgitt til et helt fantastisk kulturlokale. Med klatreplanter som vokser og strekker seg over betong. Det lukter våren, litt gjødsel og nypløyd mark. Og blomkålcurry, laget på høstens avling. For et liv du har hatt, kjære Sandra. Og som du stråler der du sitter med hjemmestrikket topplue og lange grå musefletter. Vi har hatt gjemsel i høystakken, som var utrolig artig, og du fikk være nåla som stakk deg ut. Hatt formiddagsdans på Vangen før konserten på Låven, hvor du har underholdt oss med dine hits fra mange årtier tilbake. For et eventyr, denne utrolige gården, som har blitt så kjent for sine unike kulturarrangementer og terapeutiske tilbud, med dyreterapi, gårdsterapi og musikkterapi i kombinasjon. For kombinasjon, det er du god på. Genialt. Her har du virkelig sådd frø og tro på i morgen. Fått has på bølla. Alt vi gjør endrer hjernen. Så du har bidratt til så mange positive motorveier i hjernene våre. I fjor begynte du med samisk sjamantromme og snakkende trommer, sånne timeglassformede afrikanske trommer, hvor tonehøyden reguleres for å etterligne mennesketallet. Og nå spiller du hele fraser og stev. Det er ikke... Det behagelige, komfortable livet som alltid er det beste, men det rike. Og du har fylt dagene breddfulle. Av variasjon, mening, påfunn. Og denne gården er virkelig et mesterverk. Som jeg tror du fikk fatt på etter du møtte CC som sitter der nede ved siden av Astrid. Og stråler som 97, fremdeles aktiv på gården. Hun ga deg liksom en ny fart og retning med inspirasjon til gårdsarbeidet. Jeg tror du var litt sliten på slutten av 30-årene. Uendelige arbeidsoppgaver, mammaoppgaver, indre og ytre forventninger. Og så traff du henne helt tilfeldig nede i Sveigårdsgate, hvor hun så til spekemat og lefser for et absurd sted å selge lokalmat fra Hallingdal. Men hun nesten glødet da hun beskrev gårdsarbeidet,
og hvordan hun laget pølser og burgere, reiste på rekoring, den lokale matringen for dem som kjøper og selger lokalmat, stod på matmesser og sågar polert og pusset opp tømmerstuer og vindueskarmer. Variasjon tingen, sa Cecilie, og du takket spontant ja til invitasjonen og fulgte henne opp i dalen. Det geniale varierte arbeidsoppgaver, både ute og inne. Nærhet til naturen og bærekraftig aktivitet, mente hun. Lamming om våren, fjøstel, sauesank om høsten, valpestel, mating av koppelam, tilsyn av dyr på beite, foredling av kjøtt som saltes, henges opp, røyker, skjæres, pakkes som pinnekjøtt. Hun inviterte deg rett og slett til Oppheim på Torpo. Og her lærte hun deg om produksjon av spekemat og prekemat og pinnekjøtt, og du inspirerte henne til å prøve veganske juletradisjoner. Det jo lenge siden det ble dokumentert at gårdsarbeid har en terapeutisk effekt. Utover 1800-tallet så begynte man å bygge institusjoner i landlige omgivelser inspirert av engelske hager, hvor man involverte pasienter i dyrking og gårdsarbeid med god effekt. Og i dag så vet vi faktisk at hagearbeid ikke bare helbreder syke, men også gir glede og terapeutiske effekter for nesten alle, selv etter kun kort tid. Plantearbeid, det fungerer rett og slett som en slags psykisk ladestasjon. Skaper glede, frigjør og inspirerer. Og det samme med dyr. De har en sånn harmoniserende og gjenoppbyggende kraft i sjelefred. Og aller mest så påvirkes vi når vi aktivt til stede. Kontakten med dyr senker stresshormoner og utlyser lykkehormoner og bidrar til lengre liv. Den nye gårds- og dyreterapiformen har du eminent koblet til musikkterapi. Et lykkens kinderegg. Særlig etter at du tok med Sander og Lasse nordover en sommer, slo dere ned en gamme, startet med positiv ganning, utviklet og perfeksjonert en helt ny form for musikkterapi. Og der oppe står nå hytten deres, som jeg vet dere bruker titt og ofte, fisker og synger, synger for fiskene. 80 år, og du er like modig, frittalende, sterk og betagende. Du har teltet og campet deg gjennom åpent og ugjestmildt terreng, med magefølelser og lister som ror. En strålende løvetannsolsikke med gnist og fremdeles store drømmer, som har samlet på erfaringer og skapt så mange gode minner for oss og deg selv. Like nysgjerrig, en liten og eldgammel læringsfanatiker, besatt av å strekke deg, utvikle nye ideer, konsepter, tiltak, verktøy, tips, låter, vers, tekster og bøker. Generøs og raus, så takknemlig, så god til å gi komplimenter, styrke det indre og ytre. Så laid back, nedpå, uformell og jålete. En gang en liten uskyldig kattepus med egenskap til å være en svær løve, som etter hvert lettet, fløy til værs og nå sitter her som ugle. Du tier aldri, er aldri nummen, foruten når du sitter litt for lenge med bena i kors og har tatt et glass sprit for mye. Like passe ekstrovert, like reflektert, like tenksom. En styrkebygger som hjelper kraftfulle løver å komme ut av puslete grå katter. Og så har du lært så mange av oss en god tone. Du er en virkelig verktøymesterinne og verdens beste venninne. Grattis fra Kjersti og meg. Gratulerer på dagen, Sandra. 80 år. Oi, så fint til deg. Jeg er ute og gråter. Som om jeg levner så inn i at det her var 80-årsdagen min, og alt det der hadde skjedd. Og du var venninne min. Gud, så koselig. Så koselig, altså. Ja. Sist først din egen reaksjon på tallet. Så skal jeg si noe annet etterpå. Det var helt magisk. Det er jo sånn jeg manifesterer også. Da skriver dagbok som om året er omme, og alt som har kult som har skjedd det året. Eller om 3 år også. Så det var jo litt sånn. Det jeg skulle si som var så spennende var at jeg visste jo at Ragnhild hadde tenkt å plassere festen på en, altså lage en sånn gårdsfest. Og da var det så absurd at du sa at du ville ha lovefest liksom, på 40-årsdagen din. Jeg hadde en konsert på loven, og så begynte jeg å snakke om strikking, og så hun har jo topplivet som er hjemmestrikket. Ja, så jeg hadde skrevet ned noen ting på forhånd, og jeg sånn, det blir lovefest. Det var en silo. Så det var litt vittig. Ja. Ja. Det var bare så stort og for en ære å få en tale fra det som jeg har sett opp til uten å møtte. Takk for det, men det var helt utrolig artig å få skrive en tale til deg. Ja, det var det. Ja. Og summa summarum, Sandra, så ble det et intenst og veldig godt liv og en heidundrende feiring. Tusen takk for at du ville være gjest hos oss. Vi er veldig inspirerte, både Ragnhild og jeg, og vi
ja, vi planlegger nå vi skal på retreat med deg. Ja, det gleder meg til. Det var veldig koselig. Tusen takk for at du kom. Vi ses. Tusen takk. Det gjør vi. Og tusen takk til produsent Adrian, og til deg som har hørt på denne episoden av Summa Summarum. Hvis du likte den, blir vi kjempeglade hvis du legger inn en anmeldelse i den podcast-appen du bruker. Og en ting helt til slutt, husk at du kan abonnere for å få med deg neste episode. Ha det bra! En podcast fra Egmont People.